Jaks, det spillet tar stor plass. Velkommen til Brettspillens Akras. Dette en videoserie hvor jeg tar for meg brettspill og kortspill, forteller dere om hva de handler om, og til slutt hva jeg synes om det. Denne gangen er det Tail Feathers. Det er en slags oppfølger til Mice & Mystics. Men se hvor svært det er da. Dette her brettet her, det får du ikke med i boksen, men for $10 så kan du kjøpe det og printe det ut hvis du vil. Og det anbefales hvis du skal ha skikkelig bra utseende på dette her. Bare sjekk på de vakre figurerne, det er et veldig fint spill. Men, hvordan spilles det egentlig? Er det bra? Hello! I det spillet her, så er det igjen det gode mot det onde. Så, rottene mot mus. Rottene er de slemme som jobber for heksa, og musene er de snille som jobber for kongen, den friske kongen, for å si det sånn. Så, hver spiller spiller hvert sitt lag. Dette er et tomannsspill. Og de velger da ut figurerne utifra visse kriterier, sånn som poeng, hvor mye det er verdt. Så det er en slags sånn army-building-spill. Du bygger din egen armé, eller du kan bare følge scenarieoppsettet som foreslår arméer for deg, i hvert fall i scenarieboka. Så her er da standardoppsettet for scenario 1. Vi har da en, så på kortet her, vi har Snag på Grizzard, og vi har Chumjaw på Runk. Ellers så har vi da Snags Commandos med de rottene her, og vi har Stabora, som er den helten på det onde laget. Så dette er et eksempel på oppsettet, og så har jo heltene, det gode laget, sine enheter, og de har faktisk tre fugler med i grunnspillet, mens disse bare har to. Så det er litt sånn ubalanse der, men de onde har den helten som ikke de snille har. Så det har du det igjen. Og i tillegg, hvis du er eier av Mice & Mystics, så kan du bruke figurerne for det. For i dette spillet så følger du med kort som representerer figurerne i Mice & Mystics. Så du kan hente figurerne fra Mice & Mystics og bruke de her med hjelp av de kortene. Så det er litt kult at du kan gjøre det, og det fungerer faktisk også, for det ja, vi kommer tilbake til det senere. Ja, vi holder på å flytte, så det er et sånn bananesk og sånt noe bak i der. Men her er det gode laget, med tre fugler og musene bak her. Spillet fungerer sånn at vi begynner med en sånn mission phase, og alt står på sånn fin handout her, som alle får. Så vi begynner med mission phase. I mission phase så spiller du et oppdrag, og på det oppdraget kan du sende ut mus, disse musene her, til, altså, vi gjør det oppdraget, men de du sender med på oppdraget kan ikke slåss på slagfeltet selvfølgelig, for de er opptatt. Og missions skal ikke undervurderes i spillet her. De er virkelig kraftige. Og ikke mist mus, og ikke angrep med all musen du har. Du kan selvfølgelig gjøre det også, men da vil du gå glipp av veldig mange anledninger her med missions. For med missions har veldig mye ting de kan gjøre. De kan skyte på andre fugler, hvor som helst på kartet. De kan skyte de andre sine missions før de får gjort noe. Eller du kan bare flytte deg rundt på motstand sitt tre, for eksempel. Eller midt, tre i midten eller noe. Veldig mye nyttige missions. Og i tillegg så kan de hente tilbake skadet fugler fra ja, de fallende kameraterne dine. Så missions skal ikke undervurderes. Og de legges da ned rundt kjernebrettet. Og de gjør skjult. Så du har fem, faktisk seks forskjellige missions av og til. Og du velger skjult, og du vet ikke hva fienden din har gjort. Så kommer vi til tiltfasen. Og her begynner liksom reglene å bli litt kompliserte for deg. Fuglene skal tilte, enten høyre, midten eller venstre, motsatt. Og de må bli sånn. Så den som var startspiller i stad, han tilter til slutt. Så hvis jeg er startspiller nå, så må du tilte dine først, og så tilter min etterpå, for å vise hvordan du har tenkt å gjøre i kommende runden som er nå. Og så, etterpå, så velger vi en ny initiativfase, og vi kan begynne å aktivere enhetene. Og det er da spillet begynner. Hvis jeg er startspiller, så må jeg velge først hvilken av disse figurerne skal aktivere. Enten en gruppe med figurer, eller en fugl, eller en helt. Akkurat nå så har jeg lyst til å aktivere den fuglen her, for å vise deg mekanismen der. Ok, aktiverer den. Så den er da sånn perch, den er på greina, så den må fly rett frem. Og den har da en hastighet som står på kortet, og jeg kan velge minst to. Og så jeg kan si lang, kort, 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 lang, lang. Og det er fordi at disse forskjellige målenhetene har forskjellig lengde. Du har lang og kort, og du ser vinkelen her er mye kjappere eller brattere enn vinkelen på den lange. Men, nå kjører de rett frem uansett. Så jeg sier nå, det er lang, lang, bare for å komme av gårde. Så jeg legger sånn, foran den, lang og lang. Og så flytter jeg figuren til enden der. Sånn. Da har jeg gjort et flytt. Og selvfølgelig, nå er den ikke på greiene lenger, så nå flyr den rett frem. I fremtiden så kan jeg velge i starten turen, som sagt, tiltfasen. Da kan jeg velge, ok, han går ett til høyre, sånn. Neste gang han skal kjøre, så går han til høyre. Og da må jeg tenke meg virkelig godt om, på grunn av vinkelen her. Hvis jeg nå sier, flytter han ikke sånn,
si, hva jeg sier, lang, eller kort lang, for eksempel. Eller kort, kort lang. Bare for å gjøre det enda bedre. Det kan gå tre stakk. Så ta kort, kort og lang. Så tar den korte der. Sånn. Og siden den nå svinger til høyre, så må jeg svinge til høyre. Så kort, kort, lang. Og plutselig så har jeg gjort en U-sving. Sånn det. Det nødvendigvis ikke så bra, for nå jeg på vei ut av kartet, og hvis jeg havner der i slutten av bevegelsen, så jeg ute av spill. Så det var ikke så veldig bra manøver, men det sånn det funker. Og i for eksempel Star Wars X-Wing, som denne turen sammenligner med, så har du forskjellige sånn, templates eller maler du kan gå etter. Men her så har du så mange måter å kombinere på at spillet måtte ha kommet med hundrevis av maler, bare for å svinge kort, kort, lang, kort, lang, kort, lang, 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 lang. For du kan ha to, tre og fire steg, og de forskjellige steg. Så kombinasjonene er ganske mange, så derfor har de lagt sånne brikker som dette her. Og det er litt interessant. Jeg har akkurat flyttet fuglen hit, og jeg ser om jeg kan angripe noen. Ja, se her, sannelig, her har vi en kanskje med innrekkevidde. For å sjekke rekkevidden, så bruker vi den kule pinnen her. En sånn pinne. Du ser den todelt. Det er en grønn del her, og så er det en brun del der. Den grønne delen viser om det er i nærkamp. Hvis det er nærkamp, så kan du bruke sverd. Ellers må du bruke pil og bue, som har mindre sjanse for å treffe. Så vi må måle med basen til base. Oi, nå dytter jeg litt her. Men den grønne er ikke for basen, så det blir vanlig terningkast. Så sjekker vi statsen på fuglen her, hvor mange terninger får. Denne fuglen får en hel terning å jobbe med. Så en terning. Triller den. Og det er rom. Jeg trengte en pil og bue. Så det er fryktelig dårlig å angripe med den, med pil og bue. Hvis jeg har truffet, så måtte den ha trillet forsvar, avhengig av hvor mange skjold den kan trille med. Og hvis jeg får skjold på terningen, så annullerer den skaden. Og det var et angrep. Ok, det er ganske mange regler å komme inn i spillet her. Jeg kommer ikke til å gå i detaljer i det hele tatt. Jeg vil bare vise hvordan spillet funker, og etterpå slutten skal jeg fortelle dere hva synes om det. Men det er en fyr som heter Rodney Smith. Han har gått inn for å lage en skikkelig lang video på 3 kvarter eller noe på hvordan du spiller spillet. Så hvis du vil lære deg å spille spillet ved en video, så sjekker du ut Rodney Smith. Hvis den ene fuglen her kommer i kontakt med basen til andre fuglen, så blir det en såkalt death spiral. Og da havner de i nærkamp sånn, og de går rundt og rundt i to runder, enten til den ene har vunnet kampen, eller til begge bare faller i bakken og dør. Og det er en veldig kul ting, og rottene bruker veldig mye death spiral for å vinne, mens disse her helst vil unngå death spirals. Men så kommer vi til et lite problem med spillet. Fuglen står sånn nå, de er ikke i noen kamp eller noe, og han her ønsker tilte til høyre. Ok, tilte høyre. Så skal vi gjøre dette her, skal vi... Ok, de fysiske figurerne oppå basen som faktisk gjelder, de er alt for store for seg selv. Altså, hvis du skal svinge sånn, så må du liksom begynne å trikse og mikse med hvordan du skal gjøre det, bare for å få det til stemme. Hvis det ser sånn ut da, så vil han her opp til midten, eller han vil sånn, ok, og senere så går han til venstre. Nå må vi løfte sånn, altså sånn. Det er litt krongelig at figurene er så store. Altså, de er veldig fine, men de er for store. En annen ting er dette her, da. Sånn. Sånn. Og, ja, skal vi se. Sånn. Det blir jo sånn death spiral, men hvis det her er to vennlige figurer, så blir det litt sånn... Jeg legger den oppå der, sånn. Ok, holder den. Og så kan vi flytte den... Oi, se. Ok, stjerten er litt for stor. Ok, da må vi bøye litt sånn. Uten denne tilten. Ja, du ser et problem, ikke sant? Figur beveget seg mye enklere. Du velger da inntil tre figurer i tilfellet her, og flytter de på hvordan de kan gå. Så dette her er ruter, veldig stilig ruter, jeg tror for øvrig. Dette er en rute, og dette er en rute. Så grafikken er veldig godt integrert i spillet. Så, 1-2, og 1, eller 1-2 for eksempel. Og så kan de angripe hvis det er mulig. Og dette er jo veldig enkelt i forhold til de andre tingene. Og bakkeenhetene kan bruke løvet her. De kan gå inn hånd. 1-2. 1-2. Og den siste figuren bruker en handling på å kutte greiene her. Og da tar vi en terning. Triller den. Da har vi 1. Og så teller vi figurer. 2, 3, 4. Så mange ganger kan vi rotere. Det er jo sånn. Ups. Og så roterer vi 1. 180 grader. 2. 3 og 4. Sånn. Nå har de kuttet av bladet. Og i slutten av runden så drifter de videre bort til for eksempel det tredje imot, og hopper av der. En veldig stilig sak å finne på.
Spillet veldig vakkert å se på. Det kan man ikke unna. Og det litt kult å fly rundt med musene på fugler og slåss og sånt. Og jeg synes det temaet diggere. Og det kul historie også her. Ikke like bra som i Mice & Mystics, men det liksom, du har noe å leve deg inn i. Men på en annen side igjen, så det veldig mye regler å forholde seg til her. Jeg må sammenligne med X-Wing. For X-Wing har et veldig enkelt system. Det enkelt å komme inn i, og etter hvert kan du legge til figurer, bare for å øke kompleksiteten. Mens her så på en måte grunnreglene ganske kompliserte. Spesielt når jeg har skikkelig problemer med å lese reglene. Du kommer til fuglene. Ok, hva skjer når en fugl krysser en bane sånn? Hvis den lander på den da, eller hvis den banen her lander på den, hva skjer da? Hvordan skjer det? Ok, vel, hvor står det her først og fremst? Finn dere ut av det. Og så, hva skjer hvis den lander der, og det ikke fiender der? Hva kan du gjøre der for noe? Jeg vet ikke. Ok, han kan visst launche fra perched position, altså når han står på en grein, så kan han launche derfra, men hvordan kommer han på en grein? Og så skikker han frem og tilbake, høyvis med det, referanse der, ingenting som står konkret. Hvordan fungerer ost i forhold til dette her? Masse sånn her, det står ikke enkelt forklart, og jeg bruker veldig mye tid på å komme inn i spillet. Det stort, stort minus med regelheftet. Så nok en gang, sjekk ut Roger Smith sin video, bare for å få alle reglene inn. Ellers så synes jeg at scenariobøker er litt kort. Det følger med 5 scenarier. Men det følger med masse andre kort, så du kan bygge din egen scenario. Og det jo greit nok for så vidt. Men spillet har stort behov for utvidelse. Jeg kan spille med mine Mice & Mystics-figurer, da har jeg mye mer variasjon, og jeg kan velge ut mer derfra. Men med kun det som følger med i grunnspillet, så synes jeg ikke det nok i spillet her. I noen gang X-Wing, så fikk du med 3 figurer, det ikke så mye. Men du kom hyppig med utvidelse med en gang etter spillet å komme ut. I tilfellet her, så det ikke det. Dette grunnspillet alene, og det litt begrenset, føler jeg, med hva du får igjen for det. Jo da, du kan ha dine egne scenarier som du bygger selv, du kan ha med sånn ballister, og du kan ha special missions som du kanskje kan bruke, men det liksom, det mangler litt variasjon, særlig når det bare tre kaptener og 3 fugler på et god laget. Du kan mikse mellom de 3, men det ikke så stor variasjon heller på akkurat det. Så jeg savner mer, rett og slett, særlig når spillet så komplisert som det. Litt overkomplisert, kanskje. Så akkurat nå så sliter jeg litt med å gi en annen varme anbefaling på dette her. Jeg synes spillet kult, absolutt. Det veldig bra tema, det kult å fly rundt, det gøy å prøve å utmanøvrere de andre spillere, eller den andre spilleren, for det bare tomannsspill, men det mangler noe, rett og slett. Så akkurat nå så X-Wing en klar favoritt for meg fremdeles, med tanke på at du har dette her navigasjonssystemet med sånn pathway som de går. Jeg har ikke ord helt, for dette er et spill jeg virkelig ville like. Jeg gjorde det. Og jeg ble liksom stoppet og spent bein på av regelheft og sånt noe. Jeg klarer ikke å fylle den ut i spillet, og det vanskelig å forklare spillet også, for det så mye sånne små regler, men uansett så, hvis du liker miniatyrspill og har lyst til å prøve et spill som har et veldig kult tema, så absolutt prøv det ut, det det verdt. Og ikke minst skaff en matte her, den jo total, en veldig god investering i det i seg selv, bare for å få et bilde av hvor fint det spillet er. Ok, det var det for denne gang i Brettspillene taker oss. Jeg håper du har fått et godt inntrykk av om du kommer til å like spillet eller ikke, og håper å se deg i neste episode av Brettspillene taker oss. Så inntil videre, så ses vi.